Hei alle sammen, velkommen til E-tube-kanalen. I dag skal vi dykke inn i mysteriene rundt hankjønn og hunnkjønn i entall bestemt form på norsk. Husk å abonnere, subscribe, gi oss en tommel opp, like og del, share, gjerne videoen med vennene dine. La oss starte utforskningen sammen. Norsk grammatikk. Ubestemt og bestemt substantive. I dag skal vi nøye gjennomgå hankjønn og hunnkjønn substantive i både entall ubestemt og bestemt form. Vi vil illustrere hvert konsept med en rekke eksempler og introdusere utfordrende oppgaver for å styrke dine ferdigheter og kunnskaper innen dette grammatiske området. Når det kommer til bestemt form i entall, tar hankjønn en og hunnkjønn a. For eksempel, en gutt blir gutten, mens ei jente blir jenta. Så neste gang du prater norsk, husk denne lille trikset. Substantiv med hankjønn og hunnkjønn, entall flertall, ubestemt, bestemt, ubestemt, bestemt, en vegg, veggen, vegger, veggene, ei tavle, tavla, tavler, tavlene, ei jakke, jakka, jakker, jakkene. Substantiv med hunnkjønn, entall flertall, ubestemt, bestemt, ubestemt, bestemt, ei uke, uka, uker, ukene, ei avis, avisa, aviser, avisene, ei vidde, vidda, vidder, viddene. Substantiv med hankjønn og hunnkjønn, entall flertall, ubestemt, bestemt, ubestemt, bestemt, en oppgave, oppgaven, oppgaver, oppgavene, ei novelle, novella, noveller, novellene, en reise, reisen, reiser, reisende. Eksempel. Ubestemt substantiv hunnkjønn entall bestemt substantiv hunnkjønn entall. Jeg kjøpte ei ny bok i går. Den handlet om en spennende reise til fjerne steder. Boka hadde en vakker omslag og interessante historier som fanget oppmerksomheten min. Etter å ha lest den, la jeg den forsiktig tilbake på bokhyllen. Eksempel. Ubestemt substantiv hunnkjønn entall bestemt substantiv hunnkjønn entall. I går kjøpte hun ei jakke. Jakka var rød og hadde fine detaljer. Jeg hadde på meg jakka da jeg gikk ut i det kalde været. Jakka holdt meg varm, og jeg satte pris på det nye tilskuddet til garderoben. Eksempel. Ubestemt substantiv hunnkjønn entall bestemt substantiv hunnkjønn entall. Jeg fant ei lue på butikken i dag. Lua var myk og hadde fine striper. Jeg kjøpte lua og tok den med meg hjem. Lua ble raskt min favoritt, og jeg bruker den hver gang det er kaldt ute. Eksempel.
Ubestemt substantiv hunnkjønn entall bestemt substantiv hunnkjønn entall. På markedet fant jeg væske som passet perfekt til antrekket mitt. Væska var elegant og romslig. Jeg var så fornøyd med kjøpet at jeg bar væska med stolthet hele dagen. Fullfør setningene med riktig ubestemt og bestemt substantiv i entall. I går besøkte jeg ei kafé for å kjøpe kake. Kak var dekorert med fargerik glasur og smakte himmelsk. Jeg nøt hvert eneste biter og delte også med vennene mine. Fasit 1. I går besøkte jeg ei kafé for å kjøpe ei kake. Kaka var dekorert med fargerik glasur og smakte himmelsk. Jeg nøt hvert eneste biter og delte også med vennene mine. Fullfør setningene med riktig ubestemt og bestemt substantiv i entall. I går fant jeg øy i et kartespill. Øy var liten, men den hadde spennende eventyrsteder. Jeg utforsket øy i spillet og opplevde mange fantastiske opplevelser. Fasit 2. I går fant jeg ei øy i et kartespill. Øya var liten, men den hadde spennende eventyrsteder. Jeg utforsket øya i spillet og opplevde mange fantastiske opplevelser. Fullfør setningene med riktig ubestemt og bestemt substantiv i entall. I går dro jeg til en sportsbutikk for å kjøpe sekk. Sekk jeg fant var solid og hadde mange lommer. Jeg møtte en kamerat i butikken, og han anbefalte en annen butikk med et spesielt salg. Fasit 3. I går dro jeg til en sportsbutikk for å kjøpe en sekk. Sekken jeg fant var solid og hadde mange lommer. Jeg møtte en kamerat i butikken, og han anbefalte en annen butikk med et spesielt salg. Jeg vil gjerne gi dere hjemmelekse. Fullfør setningene med riktig ubestemt og bestemt substantiv i entall eller flertall. 1. I går dro jeg til en bokhandel for å kjøpe roman. Etterpå møtte jeg en venn der, og vi utforsket også en annen bokhandel i nærheten. Senere på dagen endte jeg opp med å kjøpe både roman og biografien. 2. I forrige uke kjøpte Olena bok. Bok var spennende, og Olena leste den hele kvelden. Tre. Denne måneden fikk Sali sykkel. Sykkel er rask, og Sali elsker å sykle rundt i nabolaget. 4. Siste år reiste Anastasia til strand. Strand var vakker, og Anastasia nøt solnedgangen hver kveld. Fire. Denne uken kjøpte Diana laptop. Laptop er rask, og Diana bruker den til arbeid og underholdning. 5.
På biblioteket lå avis på bordet. Avis inneholdt interessante nyheter og artikler. 6. I går fant jeg veske på markedet. Vesk hadde vakre detaljer og passet perfekt til antrekket mitt. Sju. I dag kjøpte Ola bukse på salg. Buks har en fin passform og behagelig stoff. 8. I går plukket Fatima blomst i hagen. Blomst hadde vakre farger og herlig duft. Ni. Jeg fant nøkkel i går. Nøkkel åpner døren til kontoret mitt. 10. I dag fikk Natalia telefon. Telefonen har mange nyttige funksjoner. Tusen takk for at du var med oss i dagens undervisning på EduTube-kanalen. Jeg håper virkelig at du fant det nyttig og interessant. Vennligst ikke glem å abonnere, subscribe på kanalen, gi oss en tommel opp, like og del, share gjerne videoen med vennene dine. Vi ses igjen neste gang, og inntil da, ha en fantastisk uke.